God morgen alle sammen, og for en dag å begynne denne uka med en så viktig konferanse som dette her er. For nå er vi i gang med fritidserklæringen. Og jeg har lyst først og fremst å få lov til å takke både Bufdir og alle de partnerne i fritidserklæringen. Det såkalte sånn samarbeidsnettverket som har gjort denne konferansen mulig. Og alle dere som er her i dag, dere er sentrale aktører i det arbeidet med en fritidsaktivitet for alle. Og ha denne konferansen her hos Røde Kors, det er jo et perfekt sted for oss å starte denne dugnaden. Røde Kors har stolte tradisjoner i arbeidet med å bedre levevilkårene for barn og ungdom. Og jeg har flere ganger hatt gleden av å besøke ferie for alle tilbudet. Og det å få sett hvor mye det betyr både for foreldrene og barna, ja, det gjør inntrykk når du ser den muligheten de har til å kunne reise på ferie. Når veldig mange har så mye, så er det vanskelig å ikke ha råd til å være med på fritidsaktiviteter. Og det var kanskje ikke bare meg som kjente litt sånn klump i magen når vi så den videoen der, og så de bekymringene som veldig mange barn har når de da fikk den muligheten til å være med på en fritidsaktivitet, men de bekymringene som man nå drar med seg for det som også skjer hjemme. Det er viktig å kunne være sammen med jevnaldrende på fritiden. Og ofte så foregår det både mellom, det kan være i idrett, det kan være i korps, det kan være i en fritidsklubb. Og det er noe av det som gjør at det enkelte barn og ungdom får en tilhørighet, både med venner, men også i lokalsamfunnet. Barn i familier med god råd, de deltar oftere i organisert fritidsaktivitet enn barn i familier som ikke har god råd. Det var en undersøkelse som viser at så få som ett av tre barn fra fattige familier ikke deltar i en organisert fritidsaktivitet. Og blant barn fra ikke-fattige familier så er altså prosentandelen hele 14%. Fritidsaktivitet gir opplevelser, det gir mestring og det gir venner og tilhørighet. Å legge til rette for deltakelse på ulike fritidsarenaer i lokalsamfunnet, ja, det vet vi har en stor betydning for en god oppvekst. Og det er den muligheten vi ønsker at alle skal få lov til å ha. Og barn og unge som lever i familier med lavinntekt har økt de siste årene. Og tall fra SSB viser nå at det er 92 000 barn som lever i familier med vedvarende lavinntekt. Og for første gang så er også barn med minoritetsbakgrunn i flertall. I arbeidet med strategien mot barnefattigdom, som ble lansert for Stortinget i fjor, etter et første sitt slag, så gjennomførte Redd Barna en høring som hentet inn erfaringer og råd fra barn og unge om hvordan det var å vokse opp i familier med dårlig råd. Det er vanskelig å være med på idrett fordi det må betale så mye. Da er en heller hjemme, var det en 14 år gammel jente som sa. Den høringen som ble utført, den har vært en del av det kunnskapsgrunnlaget for regjeringens strategi mot barnefattigdom. Og barn og unge, de ønsker selv lavere utgifter, eller at de skal ønske seg at det koster mindre for å delta i en fritidsaktivitet. De skulle ønske også at det var mulig å kunne låne eller få sponset utstyr. Noen velger å si at vi har ikke lyst, heller enn å si vi har ikke råd når de får spørsmålet om de vil være med. Og det er også veldig belastende for den enkelte barn og ungdom å spørre foreldrene om lov. Det er vondt å ikke delta sammen med venner og klassekammerater. Og vi må gjøre det vi kan for at ikke barn og unge skal bli utestengt på grunn av at familien har dårlig råd. Fritidserklæringen, den er ett av 64 tiltak i regjeringens barnefattigdomsstrategi. Tiltaken i strategien, den skal også være med og bidra til at barn og unge får like muligheter til deltakelse og utvikling. Den skal forebygge at fattigdom går i arv,
og han skal bedre barn og ungdoms livskvalitet her og nå. Vi har en nasjonal tilskuddsordning mot barnefattigdom som er på historisk høye nivå, med om lag ca. 178 millioner kroner for budsjettet neste år. Og den ordningen har vært med på at flere barn og unge har fått muligheten til å være med på en fritidsaktivitet og dra på ferie. Og de midlene for 2017, de er allerede lyst ut på Bufdir sine nettsider. Og her er det både for kommunene og frivilligheten kan gå i sammen om å søke om lokale tiltak som skal bidra til inkludering av barn og unge fra lavinntektsfamilier. Kulturdepartementet har på sin side også avsatt egne midler som kan brukes til arbeidet, og har også blant annet gjennom de idrettsmidlene fått, som vi vet har stor betydning for barn og unge. Det er BLD, eller mitt departement, sammen med Kulturdepartementet, som er altså den øverste ansvarlig for fritidserklæringen. I praksis er det partnerskap med Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet Bufdir, som da skal koordinere denne innsatsen, som skal bidra til at ideene iverksettes, og at vi kan få fram rekke lokale samarbeidsprosjekter over hele landet. Dette arbeidet er det noe som hverken stat eller kommuner klarer alene. Og vi er så utrolig glad for det at vi har en frivillighet, et idrettsbevegelse i dette landet, som du skal gå langt for oss å finne maken til. Og derfor er det viktig at vi har denne dugnaden, at vi gjør dette arbeidet sammen. For det er på, sammen vi klarer å være sterke og nå ut til de som virkelig trenger det. Frivilligheten og idretten, de gjør allerede i dag en uvurderlig innsats. Men sammen så har jeg tro på at vi skal kunne klare å bli bedre. Vi må både utfordre og utfylle hverandre. Dette arbeidet krever at vi løfter sammen. Og den dugnadsånden som dette her arbeidet her trenger, det må vi bare intensivere og satse videre på. Vi må våge også å se nøye på hvordan, hvordan vi koordinerer bruken av de pengene i kommunene, i organisasjonen og frivilligheten. Og frivilligheten og idretten mottar allerede i dag statlige penger og deltar også i den fritidserklæringen. Vi skal samarbeide om å fremme betydningen av å satse på lokale lag og foreningers aktivitetstilbud som et virkemiddel for sosial inkludering av barn og unge ute i lokalsamfunnet vårt. Når jeg besøker kommuner og frivilligheten rundt omkring i landet, så ser jeg at den dugnaden allerede er i gang. Men jeg har tro på at vi kan klare å få til enda mer i dette arbeidet. Vi må våge å spørre oss selv, både sentralt og regionalt og lokalt, bruker vi de pengene i dag riktig? Kan vi klare å få med flere? Og hvordan kan vi klare å formidle de gode ideene og lokale eksemplene til flere som kommuner og flere lokale lag? Bufdir skal nå i løpet av 2017 også lage en faglig veileder, et pedagogisk verktøy som kommunene og organisasjonene kan benytte i det arbeidet med å tilrettelegge for inkludering og deltakelse for flere. Og løsningen for å nå barn og unge, at alle kan få delta minst en organisert fritidsaktivitet, den vil helt klart variere fra kommune til kommune. Og frivilligheten og idretten må i sammen med kommunen være med å bidra til å finne de løsningene som passer for akkurat sin kommune, sitt lokalmiljø. De viktigste møtestedene, det er jo helt lokalt. Men de må også innby til tilhørighet og til et fellesskap. Og dette er jo viktig arbeid i det videre for en god og trygg oppvekst, og som igjen også vet fører til god folkehelse og trygge lokalsamfunn. Turistforeningen har noen steder samarbeid med kommuner om å lage et rimelige fritidstilbud og spennende terreng og finne hytter som allerede er der. Et tiltak i Oslo som jeg har besøkt flere ganger, som har utviklet et tett og godt samarbeid med skoler og frivillige organisasjoner,
Den friluftssentralen i Oslo, som er kalt Frigo, ja, det er et kommunalt drevet friluftssenter. Hvor mange av dere har ikke funnet den lappen i sekken der det står at i morgen skal vi ha en skøytedag? Og barnet kommer der og sier, mamma, jeg må ha nye skøyter. Og du tenker, kanskje er de passelige, de som allerede har? Nei, de er ikke passelige. Og da, hva gjør du da? Jo, da ringer du rundt alle disse her vennene som du har, eller går bort til naboen og spør, er det noen som har et par skøyter i den størrelsen? Eller så går du og kjøper nye. Og har du ikke råd til å kjøpe nye skøyter for den ene skøytedagen, så kanskje er det året der, så blir det at du kanskje er hjemme, eller du sier at du har ikke anledning til å være med på den skøytedagen. Det at kommunene også har organisert seg også sånn at det er mulig til å kunne få lov til å låne utstyr, det kan være med at flere også kan få lov til å være med og delta i det fellesskapet. Vi har sett at det er behov for mer kunnskap i kommunene om barnefattigdom. Og denne høsten så har Bufdir lansert et verktøy som skal hjelpe kommunene i det arbeidet. Det er barnefattigdomsindikatorer på kommunenivå. Og kommunene kan her bruke det nettverket, eller nettstedet, for å tallfeste hvor mange er det som har levekårsutfordringer relatert til fattigdom. Riksrevisjonen har gjentatte ganger påpekt at kommunene vet for lite om de fattige barna som lever ute i kommunen. Og det er viktig at kommunene, når de er i kontakt med foreldrene, også ser de barna, at det er barn i den familien, og kan være med og gi de barna en hjelp. Fra og med i år av så skal også kommuner som får tildelt de midlene gjennom nasjonal tilskuddsordning for barnefattigdomsområdet, sørge for at de har en knutepunktfunksjon. Og den skal prioritere oppsøkende arbeid mot familier som ellers er vanskelig å nå, sørge for at kommunene har en god oversikt over relevante tiltak, både i kommunal og frivillig regi. På den måten så blir det etablert et bindeledd mellom de familiene som behøver hjelp, og tiltak som allerede finnes i kommunen. Og målet er at offentlige og ideelle skal samarbeide med den innsatsen for å få den innsatsen til å virke godt i sammen. Senere i dag så skal dere få høre Kari-Helene Rosenlund i Kultur og fritid i Sola kommune snakke om hvordan det er de har gjort i sitt arbeid, har forklart og fått på plass en knutepunktfunksjon for samarbeid om barn, unge og familier som trenger bistand med å finne en aktivitet som barnet kan delta i. Jeg er veldig stolt over at det er min kommune, Sola kommune, som skal være her i dag og fortelle om hvordan de har gjort det. At de har tenkt bredt og handlet målrettet. De har utviklet et godt system der de veileder barn og unge som trenger bistand til gode og inkluderende fritidsaktiviteter. I det arbeidet så bygger de altså bro mellom det offentlige tilbudet og aktiviteter som frivillige organisasjoner har. Det skjer i samarbeid med hjemmet, og det har i tillegg et godt tverrfaglig nettverksarbeid innad i Sola kommune. Det er viktig at kommunene deltar i dette arbeidet. For de har infrastrukturen som møtelokaler, fritidsklubber, idrettshaller og baner. De har tjenester som har kontakt med barn og familier. Og tilskuddet til lag og organisasjoner og kontakt med barn og ungdoms gjennom forskjellige ungdomsråd er også bra i dette. Kommunene har en viktig rolle som knutepunkt i kommunen som mottar også barnefattigdomsmidlene. Og at KS er partner i denne erklæringen, det understreker kommunen sin viktige rolle i dette arbeidet. Bruk knutepunktsfunksjonen, nettverket som dere bygger gjennom fritidserklæringen, og samarbeid for hva det er verdt. Da kan vi nå mye lengre, og vi kan oppnå så mye mer. Å utvikle kunnskap og erfaring, frembringe gode eksempler, endre, det vet vi det at det er med å inspirere. Og når jeg også er ute og besøker kommuner, så er det så mange gode eksempler, og jeg tenker hvordan kan vi klare å få de eksemplene ut. For der sitter nok mange ute i en kommune og lurer på hvor skal vi helt begynne, og så vet de det at det der er veldig mye frivilligt godt arbeid, og idretten er med å arbeide,
men vi må kunne klare å dra dette lasset bedre i sammen enn det vi har gjort før. Og det er det vi håper på å oppnå med denne fritidserklæringen. Det å kunne ha dette samarbeidet med både stat og kommune og frivilligheten, det kan være med til å bidra til at flere barn og unge får tilgang til en fritidsaktivitet. Og når vi vet hvor mye den fritidsaktiviteten, det samholdet ute i en kommune eller i lokalsamfunnet, det å få lov til å være med venner, hvor mye det betyr for det enkelte barn, ja, da er vi med på å gjøre den hverdagen for den barn og den ungdommen mye bedre. Jeg ønsker dere lykke til med denne konferansen. Jeg har lyst til å si tusen hjertelig takk for at dere er her, for dere ser det behovet til at vi skal kunne klare samarbeide bedre. Det å få ut de gode eksemplene. For dette er en dugnad som vi trenger at vi alle sammen er med på, hvis vi skal klare å nå ut til de barn og unge. Så lykke til med en god og interessant konferansedag, og jeg gleder meg også til å se resultatene av den store dugnadssatsingen som vi nå skal gjøre de neste årene. Lykke til! Thank you.